Stavanger, the most beautiful city. Ja, det er for det meste oppholdsvær, både i Vestlandets hovedstad og oppe i Bergen, hvor det nå er sykkel-VM. Men det kunne jo vært litt mer sol og litt mer varme og med litt mer kos og litt mindre regn i vente. Skal vi nå ta oss og se på temperaturene? Det er jo ikke mye varme et sted i Norge akkurat nå, da. Og her er nedbørsvarslet. Det treffer i hvert fall ikke hverken Stavanger eller Bergen i dag. Så i dag blir jo brukende dag i det minste. Her er langtidsvarslet for sykkel-VM der oppe i Bergen. Det ser ikke helt bra ut. Jeg får håpe at det ikke slår til. Det har blitt veldig kaldt i Spania òg. Det er ikke 30 grader en plass. Ja, det går mot vinter. Det er trist. Der er det noe å se. Så trist er jul og nyttår og denne mørke tid og stressa med julepresanger og døde slektninger og for noe møkk. Nei, ha en riktig, riktig hyggelig mandag. Imagine that.